Leksjon 1, ferietips. Jeg skal også på ferie, men til en by. Å, spennende. Har du noen tips til meg? Definitivt. Jeg vil anbefale å utforske lokale markeder, de er fulle av kultur. Det høres flott ut. Jeg elsker å oppdage unike matvarer og håndverk. Ja, og ikke glem å prøve gatematen, det pleier å være deilig. Jeg kommer garantert til å gjøre det. Noen spesielle retter jeg bør se etter? Se etter lokale spesialiteter, de viser ofte frem regionens smaker. Jeg kan ikke vente. Det er alltid gøy å smake på nye ting. Og pass på å gå rundt, du vil snuble over skjulte perler. Leksjon 2, gatefestivaler. Jeg elsker definitivt å utforske forskjellige smaker på gatefestivaler. De bringer mennesker sammen på en så levende måte. Ja, det er utrolig hvordan mat kan skape en følelse av fellesskap. Jeg liker å prøve retter fra ulike kulturer, det er som en kulinarisk reise. Absolutt. Hver festival har sine egne unike tilbud. Har du vært på noen flotte festivaler i det siste? Jeg dro til den forrige måned, og maten var utrolig. Det høres fantastisk ut. Hva var favorittretten din? Det var denne krydrede tacoen som bare satte meg i tankene. Leksjon 3, fokus på kondisjon. Jeg synes vi bør fokusere på vekter denne uken. Det høres ut som en god plan. Kanskje begynne med cardio for å varme opp? Ja, oppvarming er viktig for å forhindre skader. Jeg liker å starte med en lett joggetur, det får opp pulsen min. Det er en god idé. Så kan vi gå videre til styrketrening. Absolutt. Jeg liker å bruke frivekter for en helkroppsøkt. Jeg også. De hjelper virkelig med å bygge muskler effektivt. Og vi kan oppmuntre hverandre til å flytte grensene våre. Definitivt. Det er alltid morsommere å trene sammen. Leksjon 4, fantasianbefalinger. Har du noen fantasy-favorittforfattere du anbefaler? Definitivt. Agatha Christie og Arthur Conan Doyle er klassikere. Det er gode valg. Historiefortellingen deres er tidløs. Ja, og mysteriene deres får deg til å gjette til slutten. Jeg elsker hvordan de bygger spenning gjennom historiene sine. Nøyaktig. Det gjør leseopplevelsen så engasjerende. Har du lest noen av deres mindre kjente verk? Ja, noen av disse er skjulte perler som fortjener mer oppmerksomhet. Jeg skal sjekke dem ut. Det er alltid godt å oppdage nye historier. Leksjon 5, løpeopplevelse. Det var fantastisk. Hva var den beste delen av opplevelsen for deg? Løper definitivt sammen med andre som deler samme lidenskap. Det kameratskapet gjør en slik forskjell, ikke sant? Det gjør det virkelig. Det skaper en følelse av fellesskap, oppmuntring. Jeg følte meg energisk bare å være en del av den atmosfæren. Ja, energien fra alle er smittsom og presser deg til å gjøre det bedre.
Syntes du det var utfordrende å holde tritt med gruppen? Til tider, men støtten fra medløpere gjorde det lettere. Jeg elsker hvordan disse opplevelsene kan motivere oss til å flytte grensene våre. Leksjon 6. Gårdsproduktkonkurranse. Har du hørt om konkurransen om årets beste gårdsprodukter? Ja, det er fascinerende hvordan det fremhever lokalt landbruk. Jeg elsker at det oppmuntrer bønder til å vise frem sitt beste arbeid. Nøyaktig. Det bringer oppmerksomhet til kvalitetsprodukter og håndverk. Hva slags produkter tror du vil skille seg ut i år? Jeg antar at økologisk frukt og grønnsaker sannsynligvis vil ta søkelyset. Det gir mening. Bærekraft blir stadig viktigere. Ja, og det er spennende å se hvordan innovasjon spiller en rolle i oppdrett. Jeg gleder meg til å se resultatene og lære om vinnerne. Leksjon 7. Et forfriskende miljø. Jeg kan ikke vente på turen vår. Det kommer til å være et forfriskende og beroligende miljø for oss. Absolutt. Jeg har gledet meg til å unnslippe byens kjas og mas. Å være omgitt av natur vil virkelig hjelpe oss å slappe av, vil det ikke? Ja, jeg kan allerede forestille meg de fredelige lydene av fugler og raslende løv. Det høres perfekt ut for å slappe av og lade opp sinnet vårt. Nøyaktig. I tillegg kan vi gjøre noen lette fotturer for å nyte naturen. Det er en god idé. Litt trening i vakre omgivelser er alltid hyggelig. Ja, og det vil være en fantastisk måte å få kontakt med naturen på. Jeg elsker tanken på bare sitte ved en innsjø og nyte utsikten. Leksjon 8. Klassisk stil. Tenker du på hvilken stil du vil ha på ditt nye sted? Jeg heller mot en klassisk stil i en varm fargepalett. Det høres deilig ut. Klassisk design får alltid rom til å føles tidløst. Ja, og jeg tror det skaper en innbydende atmosfære for gjestene. Har du noen spesifikke farger i tankene for veggene? Jeg vurderer myke kremer og kanskje et snev av marine for kontrast. Disse fargene ville se fantastisk ut sammen. De er så elegante. Jeg er enig. Jeg ønsker å balansere raffinement med en koselig følelse. Har du tenkt på hva slags møbel du ønsker? Leksjon 9. FN-avtale. Det virker rimelig å utlede at den hemmelige avtalen fra FN ikke har fungert. Ja, de pågående konfliktene tyder på at den ikke nådde de tiltenkte målene. Det er frustrerende når diplomatisk innsats ikke fører til varig fred. Nøyaktig. Det reiser spørsmål om effektiviteten til slike avtaler. Jeg lurer på hva som kan gjøres annerledes for å forbedre fremtidige forhandlinger. Det kan kreve mer åpenhet og involvering fra lokalsamfunn. Det er et godt poeng. Lokale stemmer kan tilby verdifulle perspektiver. Ja, å fremme tillit blant nasjoner er avgjørende for suksess. Jeg håper de lærer av disse erfaringene for å skape bedre løsninger. Leksjon 10. Rydding og organisering. Hei,
Har du noen gang prøvd å rydde opp og organisere boarealet ditt i helgene? Ja, jeg synes det er virkelig forfriskende. Det renser både tankene mine og rommet mitt. Jeg er helt enig. Et ryddig miljø kan øke produktiviteten. Nøyaktig. Jeg føler alltid en følelse av prestasjon etter organisering. Har du noen tips for å komme i gang? Jeg takler vanligvis et rom om gangen for å unngå å føle meg overveldet. Det er smart. Fokus på små områder gjør det mer håndterbart. Ja, og jeg lager ofte hauger for å beholde, donere og kaste. Det er et flott system. Det hjelper å ta raske beslutninger. Leksjon 11. Planlegging av aktiviteter. Perfekt. Jeg skal se opp og se hvilke aktiviteter de har der. Det høres ut som en plan. Det er alltid godt å ha alternativer. Ja, jeg vil sørge for at vi kan nyte tiden vår til det fulle. Jeg er enig. Å utforske ulike aktiviteter kan gjøre turen mer spennende. Er det noen spesifikke ting du håper å finne? Jeg vil gjerne se om de tilbyr noen utendørs eventyr som fotturer eller kajakkpadling. Det ville vært fantastisk. Å være aktiv i naturen er alltid hyggelig. Ja, og det er en fin måte å knytte bånd og skape minner sammen. Absolutt. La oss planlegge en perfekt reiserute når jeg finner alternativene. Leksjon 12. Moro sammen. Jeg elsker å tilbringe tid med venner. Vi har det alltid gøy sammen. Det er sant. Hvilke typer spill spiller du vanligvis? Vi liker brettspill og noen videospill for variasjon. Brettspill kan være så gøy. De oppmuntrer til teamarbeid og strategi. Nøyaktig. I tillegg kan de føre til noen morsomme øyeblikk. Jeg liker spill som involverer kreativitet og problemløsning. Har du prøvd noen escape room-spill? De er spennende. Nei, men jeg har hørt at det er kjempegøy. Jeg vil gjerne oppleve en. La oss planlegge en spillkveld snart. Vi kan prøve noen forskjellige. Leksjon 13. Forstå etikette. På billetten var det instruksjoner om hvordan man skulle oppføre seg ved denne anledningen. Så etikette kom til å bety måten å oppføre seg på i sosiale omgivelser. Ja, det er fascinerende hvordan skikker kan utvikle seg over tid. Nøyaktig. Å forstå etikette hjelper oss å navigere i ulike situasjoner. Det er viktig for å gjøre et godt inntrykk, spesielt i formelle arrangementer. Jeg er enig. Å kjenne til riktig etikette kan øke selvtilliten. Har du noen gang følt deg usikker på hvordan du skal opptre på et arrangement? Ja, men å undersøke på forhånd hjelper meg alltid til å føle meg mer forberedt. Det er en smart tilnærming. Det viser respekt for anledningen. Leksjon 14. Dusjstol. Absolutt. Vi sørger for at det er en dusjstol på rommet ditt. Det ville være veldig nyttig. Jeg føler meg tryggere å vite at den er der. Det er viktig å ha riktig innkvartering for komfort. Ja, spesielt når mobilitet kan være et problem.
Jeg vil sørge for at oppholdet ditt blir så hyggelig som mulig. Det setter jeg pris på. Det er fint å vite at jeg får støtte. Vi sjekker alle nødvendige fasiliteter før ankomst. Det høres perfekt ut. Det vil lette tankene mine på hele turen. Jeg hjelper gjerne. Din komfort er min høyeste prioritet. Leksjon 15. Familieband. Han spiller i et band, og bandet spiller countrymusikk. Det høres spennende ut. Countrymusikk har en så rik historie. Ja, og min mor er sanger i bandet, noe som gjør det spesielt. Så fantastisk. Det må være flott å opptre sammen som en familie. Absolutt. Musikk bringer oss nærmere og skaper varige minner. Har du noen gang blitt med dem på scenen? Jeg har prøvd noen ganger, men jeg er mer en person bak kulissene. Det er forståelig. Å støtte familie kan være like givende. Ja, og jeg elsker å se dem opptre og få kontakt med publikum. Leksjon 16. Skottlands arv. Har du lært om de kjente forskerne og oppfinnerne i løpet av den tiden? Ja, Skottland er kjent for sine nasjonale bidrag til vitenskapen. Absolutt. Figurer som Alexander Graham Bell og James Watt er bemerkelsesverdige. Oppfinnelsene deres har formet verden vi lever i dag. Det er fascinerende å se hvordan kreativiteten deres påvirket ulike felt. Ja, og Skottlands utdanningssystem spilte betydelig rolle i å fremme talent. Jeg er enig. Vektleggingen av innovasjon og forskning er inspirerende. Det er oppmuntrende å vite at store sinn kan dukke opp fra hvilken som helst bakgrunn. Definitivt. Skottlands arv innen vitenskap og oppfinnelse er noe å være stolt av. Leksjon 17. Lunsjvalg. Til lunsj har vi vanligvis en sandwich, et stykke frukt og en drink juice eller melk. Det høres ut som et balansert måltid. Det er viktig med variasjon. Nøyaktig. Jeg tror det holder energinivået oppe gjennom dagen. I tillegg er det enkelt å tilberede og kan være ganske deilig. Hva er din favoritt-type sandwich å lage? Jeg elsker en klassisk kalkun, ost med noen ferske grønnsaker. Det er et godt valg. Jeg liker en god peanøttsmør og banansmørbrød noen ganger. Det høres velsmakende ut. Det er en fin blanding av smaker og teksturer. Ja, og det er mettende nok til å holde meg fornøyd frem til middag. Leksjon 18. Ukentlig shopping. Hei, har du handlet ferdig for uken? Nei, ikke ennå. Jeg må fortsatt kjøpe noen dagligvarer for uken som kommer. Hva trenger du fortsatt å få? Jeg må hente noen friske grønnsaker og frukt, sammen med litt snacks. Det høres viktig ut. Sunn snacks kan virkelig hjelpe i løpet av uken. Absolutt. Jeg må også fylle på meieriprodukter og brød. Det er alltid hyggelig å ha alt klart for raske måltider. Ja, og jeg prøver å planlegge måltidene mine rundt hva jeg kjøper for å unngå sløsing. Det er en smart strategi.
Måltidsplanlegging sparer tid og penger. Leksjon 19. Ny treningsrutine. Hyggelig. Jeg har lett etter en ny treningsrutine. Kan du anbefale noen? Sikker? Jeg tror det kan være effektivt å inkorporere en blanding av styrketrening og kondisjonstrening. Det høres flott ut. Jeg trenger noe som holder meg engasjert og utfordret. Har du vurdert å prøve en gruppetime? De kan være veldig motiverende. Ja, jeg har tenkt på å bli med på en yoga- eller spinntime. Begge er fantastiske alternativer. De tilbyr gode treningsøkter og en følelse av fellesskap. Nøyaktig. Jeg elsker ideen om å trene med andre som deler lignende mål. Det kan virkelig hjelpe deg til å holde deg engasjert og ha det gøy. Jeg skal definitivt se på timer på mitt lokale treningsstudio denne uken. Leksjon 20. Kontraktsforhandling. Kan vi utvide det til 3 år? Ja, det kan vi også forhandle om. Det er viktig å finne et begrep som fungerer for begge parter. Jeg setter pris på din fleksibilitet. Det gir oss en sjanse til å planlegge langsiktig. Absolutt. Lengre avtaler kan gi stabilitet for alle involverte. Hvilke andre punkter synes du vi bør dekke i diskusjonen vår? Vi bør også diskutere eventuelle endringer i vilkårene i løpet av kontrakten. Det er en god idé. Å være forberedt på justeringer kan bidra til å unngå fremtidige konflikter. Ja, og det sikrer at vi begge er på samme side fremover. Jeg er glad vi kan jobbe sammen for å komme til en gjensidig avtale. Leksjon 21. Veganske alternativer. Ja, det gjør de. Menyen deres har en egen del for veganske retter. Det er fantastisk. Det er flott å se flere restauranter som tilbyr forskjellige dietter. Absolutt. Det viser at de bryr seg om kundenes preferanser. Jeg elsker å prøve nye veganske retter. De kan være så kreative og smakfulle. Jeg også. Det er utrolig hvor mangfoldig plantebasert matlaging kan være. Hva er din favoritt veganske rett du har prøvd så langt? Jeg synes en vellaget vegansk curry er vanskelig å slå. Det høres deilig ut. Jeg liker vegansk taco med mye ferskt pålegg. De er flotte. La oss sjekke ut den restauranten og se hva de tilbyr. Leksjon 22. Historisk innflytelse. Møtene deres ble kjent som parlamenter, og kongen måtte dele makten. Det er interessant. Det er fascinerende hvordan styresett utvikler seg over tid. Ja, det fremhever viktigheten av samarbeid og representasjon. Nøyaktig. Ideen om å dele makt er grunnleggende for demokrati. Hva tror du var noen av utfordringene de sto overfor den gang? Jeg ser for meg at det var uenigheter og konflikter om autoritet. Definitivt. Å balansere makt er ikke lett, spesielt i et monarki. Det er imponerende hvordan disse historiske beslutningene formet moderne styresett. Ja, å lære fra fortiden hjelper oss å sette pris på dagens systemer. Leksjon 23. Spør om veibeskrivelse. Unnskyld meg, kan du hjelpe meg med å finne museet?
Sikker? Gå rett, ta deretter til høyre i neste kryss. Takk. Er det langt herfra? Nei, det er bare noen kvartaler unna, du ser det til venstre. Det er flott å vite. Jeg setter pris på din hjelp. Ikke noe problem. Det er alltid hyggelig å hjelpe noen i nød. Jeg gleder meg veldig til å besøke museet. Du kommer til å elske det. De har noen fascinerende utstillinger. Takk igjen for veibeskrivelsen. Jeg kommer garantert til å sjekke det ut. Leksjon 24. Observere politiets tilstedeværelse. Noen ganger ser jeg politibiler i siden av veien. Ja, det er interessant hvordan det spiller en rolle i å opprettholde sikkerheten. Det får meg til å føle meg trygg og vite at de er rundt. Absolutt. De gir en følelse av trygghet i våre lokalsamfunn. Tror du deres tilstedeværelse påvirker hvordan folk oppfører seg? Jeg tror det gjør det. Det oppfordrer ofte folk til å følge reglene. Det er sant. Det er en påminnelse om at rettshåndhevelse alltid følger med. Ja, og det viser også viktigheten av samfunnsstøtte for politiet. Nøyaktig. Et positivt forhold kan forbedre den generelle sikkerheten. Leksjon 25. Skolemateriell. Det er en sliper der på hyllen der borte. Stor. La oss ta dem. Vi trenger dem til skolemateriellet vårt. Absolutt. Det er alltid greit å ha en sliper rundt seg. Ja, spesielt når vi har mange blyanter å bruke. Synes du vi bør få noen ekstra i tilfelle? Det er en smart idé. Det er bedre å være forberedt på hva som helst. I tillegg er de vanligvis rimelige, så hvorfor ikke fylle opp? Nøyaktig. Jeg liker alltid å ha sikkerhetskopier for viktige forsyninger. La oss ta dem og sjekke av listen vår. Leksjon 26. Familielesing. Jeg planlegger å kjøpe bøker til familiemedlemmene mine. De elsker å lese. Det er en så gjennomtenkt idé. Bøker gir fantastiske gaver. Jeg er enig. Det viser at du bryr deg om interessene deres. Har du spesifikke sjangere i tankene for hver person? Ja, søsteren min elsker thrillere, mens broren min foretrekker fantasy. Det er gode valg. Hva med foreldrene dine? Jeg tror de vil like litt historisk fiksjon eller biografier. Det er utmerkede alternativer. De kan være både underholdende og lærerike. Nøyaktig. Jeg vil velge noe som vil engasjere dem. Leksjon 27. Fascinasjon av antikkens Hellas. Og, jeg har alltid vært fascinert av antikkens Hellas. Det er flott. Det er så mye å utforske i deres historie og kultur. Absolutt. Filosofien, kunsten og arkitekturen er alle så spennende. Ja, og historiene om deres guder og helter er også fengslende. Jeg vil gjerne besøke historiske steder som Akropolis en dag. Det ville vært en fantastisk opplevelse. Å se disse ruinene personlig er på listen min. Jeg legger det til på listen min også.
Hva annet synes du er fascinerende? De olympiske leker startet i antikkens Hellas, noe som er utrolig å tenke på. Ja, det er fascinerende hvordan den tradisjonen fortsetter til i dag. Leksjon 28. Sykling som en aktivitet. Hvis vi ønsker å holde oss aktive, hva med å sykle? Det høres ut som en god idé. Det er en fantastisk måte å nyte naturen på. Absolutt. I tillegg er det en øvelse med lav effekt som alle kan gjøre. Ja, og vi kan utforske nye stier samtidig så vi får litt frisk luft. Vet du om noen gode sykkelstier i nærheten? Jeg har hørt om en vakker sti som går langs elven. Det høres perfekt ut. Å ri ved vannet kan være så forfriskende. Ja, og vi kan til og med få øye på noe dyreliv underveis. Jeg elsker den ideen. La oss planlegge en dag for det snart. Leksjon 29. Studentjobber. Noen studenter liker virkelig deltidsjobbene sine, tror du ikke? Ja, veldig mye. De synes disse jobbene er et hyggelig avbrekk fra studiene. Det er interessant hvordan arbeid kan gi et annet perspektiv på livet. Nøyaktig. Det hjelper dem å utvikle ferdigheter og møte nye mennesker. Men ikke alle studenter har det samme med å jobbe mens de studerer. Det er sant. Noen synes det er stressende å balansere begge. Det handler om å finne den rette balansen som fungerer for hver enkelt. Jeg er enig. De som liker jobben sin føler seg ofte mer tilfredsstilt. Ja, og det kan også hjelpe dem økonomisk, noe som er en bonus. Leksjon 30. Reise med fly. Broren min liker å reise. Han liker å fly i fly. Det høres spennende ut. Å reise åpner alltid for nye opplevelser. Ja, han elsker spenningen ved å ta av og se skyene ovenfra. Det kan jeg forstå. Det er noe magisk med å fly. Han snakker ofte om de forskjellige stedene han ønsker å besøke neste gang. Det er flott. Tror du han har et favorittmål? Jeg tror han virkelig elsker å besøke byer med rik historie og kultur. Dette er ofte de mest fascinerende stedene å utforske. Absolutt. Jeg håper å bli med ham på et av eventyrene hans en dag. Leksjon 31. Forretningssamarbeid. Ja, jeg tror at bedriftene våre kan dra nytte av å jobbe sammen. Samarbeid kan føre til spennende nye muligheter for begge sider. Nøyaktig. Å kombinere våre styrker kan skape et konkurransefortrinn. Jeg er enig. Å dele ressurser og kunnskap kan forbedre prosjektene våre. Har du tenkt på hvilke konkrete områder vi kan samarbeide innenfor? Jeg tror markedsføringsstrategiene våre kan utfylle hverandre godt. Det høres lovende ut. En felles kampanje kan nå ut til et bredere publikum. Ja, og vi kan lære av hverandres suksesser og utfordringer. La oss skissere et forslag og diskutere det videre med teamene våre. Leksjon 32. Profesjonell tone i idrett. Det er interessant hvordan den profesjonelle tonen i sport har utviklet seg, er det ikke? Ja,
Faktisk var det King og ikke herrespiller John McEnroe som startet praksisen med å argumentere mot funksjonærer. Det er sant. Hans lidenskapelige oppførsel endret måten spillere samhandlet med dommere på. Nøyaktig. Det åpnet for diskusjoner om sportsånd og respekt. Tror du det har forbedret den generelle atmosfæren i idretten? Jeg tror det. Det har oppmuntret idrettsutøvere til å uttrykke seg og samtidig opprettholde profesjonalitet. Ja, og det er viktig for integriteten til spillet. Absolutt. Å balansere følelser og respekt er nøkkelen i enhver idrett. Jeg håper fremtidige idrettsutøvere fortsetter å lære av disse eksemplene. Leksjon 33. Organiseringsteknikker. En teknikk er å tjene litt penger samtidig. Det høres interessant ut. Hvordan har du tenkt å gjøre det? Ved å organisere arrangementer som folk er villige til å betale for, som workshops. Det er en god idé. Folk elsker å lære nye ferdigheter og erfaringer. Ja, og det er en god måte å nettverke med andre i samfunnet på. Jeg er enig. En annen teknikk er å organisere timeplanene våre for å maksimere produktiviteten. Nøyaktig. En godt strukturert plan kan utgjøre en stor forskjell. Har du noen spesifikke metoder du liker å bruke? Jeg foretrekker digitale verktøy for å holde alt på et sted og lett tilgjengelig. Leksjon 34. Sunne valg. Jeg er enig, det er viktig å spise sunt. Hva annet bør vi få? Jeg synes vi absolutt bør inkludere mer frukt og grønnsaker på handlelisten vår. Det er en god idé. Ferske råvarer er avgjørende for et balansert kosthold. Ja, og vi kan også se etter litt fullkorn. Absolutt. De gir god energi og næringsstoffer. La oss ikke glemme magre proteiner også, de er viktige for måltidene våre. Ja, vi bør se etter alternativer som kylling eller tofu. Perfekt. Jeg er spent på å tilberede noen sunne retter sammen. Jeg kan ikke vente. Å lage sunne måltider er så givende. Leksjon 35. Undervannsunderverk. Ja, vi så fargerik fisk, vakre korallrev og til og med en havskilpadde. Det høres utrolig ut. Snorkling må ha vært en fantastisk opplevelse. Det var det virkelig. Undervannsverdenen er så levende og full av liv. Jeg kan bare forestille meg skjønnheten ved å svømme sammen med disse skapningene. Absolutt. Det føltes som å være i en helt annen verden. Jeg vil gjerne prøve snorkle en dag, det høres ut som et eventyr. Det burde du definitivt. Det er en opplevelse du aldri vil glemme. Jeg kan ikke vente med å utforske havet selv. La oss planlegge en snorkletur sammen snart.